Nå lå det jo et kall i Jesu liv til å hjelpe sine medmennesker også. Han skulle ikke bare ta imot slag, han ønsket også å hjelpe andre. Han var jo også, han følte jo medlidenhet med folk, og han ville hjelpe dem. Og jeg skal si det som et vitnesbyrd om meg, da, at jeg alltid har hatt veldig godt forhold til naboene mine. Og det er nok det at jeg har prøvd å følge Jesu oppfordring på akkurat det punktet. Jeg husker når jeg flyttet, da jeg bodde inne i Oslo, bodde i en sånn drabantby i Oslo, så lurte de andre, noen navnene mine, hvorfor jeg fikk så mye gaver og møbler, og hvorfor naboene hele tiden kom til meg med liksom, når de skulle ha ut et møbel, så spurte de alltid meg først, vil du ha dette, Knut, vil du ha dette bordet, Knut, vil du ha disse gardinene? Og hele tiden så kom de liksom med gaver til meg. Og så han, en annen der, han fikk ingenting, han. Og så lurte han på dette, da, så fant jeg jo ut at han var hele tiden i krangel med naboene, han. Han skulle hele tiden, han kranglet om noe som naboene hadde gjort. Satt noe i kjelleren som han ikke likte, da, og så ville han at de skulle fjerne det. Og så brydde seg ikke noe om det var snø på veien eller noe sånt. Han måkte aldri. Men jeg måkte alltid for naboene. Jeg gikk bort til naboene og spurte om jeg kunne måke for dem når det var snø og sånn, og det ville de veldig gjerne. Og så hjalp jeg dem hele tiden. Og derfor så fikk jeg all denne hjelpen tilbake. Derfor så var de så snille mot meg, og sånn har det vært. Overalt jeg kommer, så hjelper jeg naboene. Jeg maler for dem, og jeg snakker med dem, hyggelig med dem. Og det er et sånt eksempel som Jesus ga også. Du skal... det største budet er at du skal elske din neste som deg selv. Du skal være like glad i naboen som du er i deg selv. Så det er et viktig punkt, da. Jeg tenkte på når jeg vokste opp sånn, det er Guds åpenbarelse, dette her. Jeg vokste opp med denne veldige tanken at Gud skulle åpenbare seg i menigheten og i det kristne arbeidet. Og jeg har forstått at denne Guds åpenbarelsen var veldig, veldig sånn, veldig restrikert. Det var en veldig sånn spesiell måte å Gud åpenbare seg på. Og det gjaldt at vi skulle stå frem på talerstolen, og så skulle vi ånden komme over oss, og så skulle vi tale med patos og kraft, liksom. Og vi skulle be, og så skulle når vi ba, så skulle vi liksom bli så veldig begeistret og få kraft over oss. Og jeg har skjønt at det er kultur. Det er ikke slik at det var som på Jesu tid. Noe var det kanskje. Når ånden kom over apostlene, så talte de i tunger, står det. Og de... Jeg vet ikke om de talte seg veldig høyt i tunger, men de hørte jo en lyd som var fremværende veldig vær, så det var nok bevegelse, men Gud kan åpenbare seg på mange måter. Og det er jo det med at han skulle åpenbare seg gjennom forkynnelse, gjennom tungetale, gjennom bevegelser, gjennom forskjellige ting i møtene. Da. Men tenk om det, Gud kunne kanskje åpenbare seg på en litt annen måte også. For det var ikke bare det med Jesus at han skulle åpenbare seg i forkynnelsen hans. Han gjorde det i tegn og under og mirakler, og det er fint. Han gjorde det også i livet hans, i kampen mot romerne. For det var en strid med romerne. Men jeg har ofte tenkt på det, kanskje Gud kunne også åpenbare seg gjennom for eksempel utdannelse. Når vi vokste opp, jeg var i 20-årsalderen, så var det om å gjøre for oss å få utdannelse. Vi var ikke den der delen av menigheten som var opptatt med å synge og spille sånn, og gikk rundt med sånne pene dresser og sånne glatt sleik på hår og sånn. Vi var den som gikk på skolen, var der ambisjonene våre lå. Vi spilte jo piano, jeg spilte jo piano, og var med i sangen og musikken, men det var liksom utdannelse vi skulle satse på. Og da jeg satset på det, og nå studenter med evangeliet, og forkynner for studenter. Det er liksom blitt det i livet mitt da. Og der har jeg ofte tenkt på det der at kanskje Gud kunne åpenbare seg på samme måte som han gjør i disse kraftgjerningene og disse tingene som vi snakker om i menigheten. Kanskje han også kunne gjøre det ved universitetet og ved når vi, og i vår utdannelse.
Og da, jeg tror de samme reglene gjelder, som jeg snakket om før her, når det gjelder Guds åpenbarelsen I menigheten, gjelder også på universitetet. Det litt interessant det, så at når jeg satte jo på matematikk, annen matematikk, jeg kunne jo studert noe annet, jeg har kanskje ikke en sånn legning for å være sånn spesiell matematiker. Det sånn, matematikk regnet som å være et sånt veldig hardt fag. Man sier gjerne harde fag, sier man, eller matematikk og fysikk, og data også. Det vanskelig å komme inn på data, men det sånne harde som krever at du virkelig konsentrerer deg med ett fag, og satser på ett fag. Jeg kunne tatt forskjellige fag, musikk kanskje, og biologi og geografi og sånn, altså litt engelsk og sånn, men jeg tok altså et hardt fag. Og det var vanskelig for meg, men jeg ville gjerne ta et hardt fag, for jeg ville at jeg ville være avhengig av Gud. Og jeg skjønner at det er mye større Guds åpenbarelse for deg og for mennesker som kjenner deg, når du som kanskje ikke skulle klare en eksamen, plutselig gjør en god eksamen. Og sånn var det hele tiden I studietiden min. Det var, jeg husker da jeg skulle opp til eksamen til hovedfag, det den avsluttende eksamen, etter 6 år på Blindern, så skal jeg da ta hovedfag. Da det muntlig eksamen, og jeg husker det at det var liksom som alt det andre. Jeg husker jeg hadde vært inne hos professorene og skulle eksaminere, så jeg synes det gikk veldig vanskelig. Jeg synes det gikk veldig tungt, og det synes også professorene, tror jeg. Så jeg var liksom så usikker på hva jeg skulle gjøre, og jeg holdt på å gi opp, og så husker jeg kom ut I gangen. Og der sto det en studiekamerat, det var flere på mitt kull som var kristne, så sa jeg, vi må be til Gud, sa jeg, for dette veldig vanskelig for meg, og jeg vet ikke hvordan dette vil gå, sa jeg, og så ba vi til Gud. Og så kom jeg inn igjen, professoren ventet på meg, og så sensoren satt der, og så var det som alt snudde seg. Jeg kunne alt, og jeg skrev ligningen I vår tavla, og han sa, dette går jo så bra, sa han. Og så smilte sensoren, og så lo han professoren, og så, dette kan du, sa han, og så kunne jeg det, og det var en sånn enorm seier, men jeg hadde bedt først, midt under eksamen. Og så lyktes det, så fikk jeg en ordentlig karakter som jeg veldig fornøyd med. Jeg sa til professoren at jeg veldig fornøyd med karakteren av seg, og jeg veldig glad for dette her. Og jeg kunne si veldig mye mer om dette her, hvordan Gud åpenbarer seg, for det er samme prinsippene. Først så, du føler at du stanger hodet I veggen, at du ikke lykkes. Og som Jesus gjorde her I Kapernaum, også han skulle forkynne evangeliet, han tok ikke imot det. Han følte sikkert at nå stanger han hodet I veggen. Så gikk han ut I Kapernaum synagoge, og der begynte han å gjøre tegn og under. Om kvelden så kom det masse syke til ham. Og jeg husker når jeg snakket jo med professorene om at jeg skulle gå videre. Det var et forskningsfag jeg utdannet I. Jeg ikke utdannet til å drive I videregående skole som lektor eller noe sånt, men det ingeniørfag da. Forskning og sånn. Jeg satte opp en plan for forskning da, når jeg var ferdig med studiet. Og professoren mente at jeg kanskje ikke skulle legge så mye arbeid I det, for jeg er litt sen med ting da. Jeg ikke så veldig, jeg ikke sånn suveren, sånn hyperintelligent forsker. Så da jeg var 52 år, da hadde jeg jobbet I 30 år, eller 25 år. 22 år blir det. Hadde jeg jobbet I næringslivet, som dataprogrammerer, og slitt hardt med dette her, og ikke kom noen vei da. Jeg hadde jo en drøm om å bli forsker, og jeg lå på sykehuset, og var satt veldig tilbake. Da hadde jeg liksom ikke noen mulighet til å komme noe videre. Da talte faktisk Gud til meg om at jeg skulle gå tilbake til Universitetet I Oslo, og så prøve å fortsette med forskningen, og få dette arbeidet, og gjøre noe ut av det. Og det var liksom helt umulig. Men så kjente disse her prinsippene som gjelder når det gjelder noe guddommelig. Det er overvettes. Det følger ikke disse vanlige reglene. Du trenger ikke først og fremst å være så veldig intelligent. Du trenger ikke først og fremst å være så veldig flink. Men du trenger å ha Guds velsignelse. Da tenkte jeg på det. Jeg sa til legene også. Jeg skal tilbake til universitetet I Oslo, sa jeg. Fortsatt som matematisk.